Jenta mi, jeg har en fantastisk idé. Fint, hva da? Du vet, vi skal i to konfirmasjoner og en barndop. Ja. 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 Vet du hva vi skal gi i gave? Nei, jeg sitter og prøver. Jeg, barnebrett, skal gi barn og unge forkjøpsrett. Ja, nei, hvorfor ikke? Gjør som Arne Brett. Gi bort et medlemskap hos Nedre Buskerud Boligbyggelag. Se nbbo.no.